Ja, hola amigos. Så har det blitt lille lørdag igjen. Det er en fin dag for aktiviteter her i Merida, bortsett fra kanskje varmen da, som enkelte vil synes at det er litt høy. Komme opp i en 39 grader. Det samme skal skje i morgen. Og så er det gode temperaturer fremover. Bare se på langtidsvarslets øyeblikk komme. Vi skal ikke bli plagte med hetebølge lenge, nei. Nei, det ser jo bare nydelig ut. Og så ser dere at det til og med nå er det ganske låge nattetemperaturer. I Stavanger der er det litt mye skyer, men jeg tror ikke det er så verst. For sikker litt sol innimellom. Det verste med Stavanger er når regnet kommer frem. Nå skal vi se litt på noen bilder fra i går. Rett foran huset vårt renner elven Albarecas. Det er ikke så mye vatten der er i den for tiden. De har jo vannregulert den, så normalt så er den bare som en liten bekk. Rio Albarecas renner jo gjennom to akvadukter. San Lazaro-akvadukten som vi viste i går. Og nå tenkte jeg at vi skulle se litt nærmere på vår nærmeste akvadukt. Akvadukto Los Milagros, den er romersk. Den er bygd for ca. 2040 år siden. Vattnet det kom fra en balsedel av Proserpina, der vi badet sånn 5 kilometer nord fra byen, gjennom en underjordisk kanal, og kom så over dalen inn til byen over denne akvadukten, som er litt av en konstruksjon. Og den fungerte til langt ut på 1500-tallet, tror jeg var. Det er derfor de kalte den for mirakelakvadukten. Det var et mirakel at den fremdeles leverte vatten, for vatten er jo viktig da. Og derfor de bygde den nye, litt slarvete San Lazaro-akvadukten. For byen trenger jo selvsagt vatten. Akkurat her var det jordbruksarealer, og dermed så lagde de en avtapning, hvor du kunne få vatten både til dyr og til vekster du måtte plante her på jordet. For ingenting vokser jo uten vatten, og i Extremadura der er det jo, som jeg har fortalt, relativt tørt. Nå har det ikke regnet her på mange måneder, og ja, det er lite regn da, men her kunne i hvert fall dyrene komme og drikke. Da mangler jo en del stein da. Den er ikke helt komplett lenger. Den ble jo plundret for litt stein den også til husbygging. Tenk at folk kunne finne på å gjøre sånt. Men du vet jo mange hundre år siden, så de forstod jo ikke verdien av dette her. Men du ser han fortsette på andre siden av veien, av andre siden av jernbanelinjen inn til sentrum og enda på byens høyeste punkt, der vattnet ble fordelt i røyerledninger ut til hele byen. Ja, de hadde faktisk innlagt vatten i Merida. Imponerende, hva? Rett med siden av akvadukten så er det en bro som også er 2000 år gammel, godt og vel. Det er ikke akkurat den største av de romerske broene, men den var vel nødvendig for å komme seg over elven. Lite prangende egentlig, men 2040 år det er i hvert fall den broen også. Så er det en liten bydel som ligger her for seg selv. Sikkert kjekt å bo der. Vi kikket faktisk på et av de husene for noen år siden. De er veldig kjekt, sånn beliggenheten, men de er veldig små, og så er det ingen kjeller som hadde aldri fått plass til å lagre alle videokassettene med historiske TV-opptak, som jeg nå håper å få lagt opp på nettet før eller siden da. Jeg har lagt opp noe av det, men har jo litt utstyrsmangel da til å få fullført hele prosjektet. Ja, nei, dere får ha en riktig god tirsdag, så snakkes vi sikkert i morgen. Jeg tviler på at jeg klarer å lavere og lage en sånn video, for det er jo så kjekt når noen svarer og kommenterer. Ha en riktig god dag.